En riktig god jul alle sammen, og velkommen til denne julesendingen her hos oss i Finansavisen. I år som i fjor så har vi invitert folk fra ulike bransjer og deler av næringslivet for både å oppsummere året som ligger bak oss, få litt nye perspektiver og forsøke å se inn i krystallkulen for 2023. Jørgen Rostrup, velkommen. Takk. La oss begynne med nettopp denne siste utviklingen som egentlig kom på kapitalmarkedsdagen deres. Dere snakker om Asia skal skilles ut til en egen enhet og kanskje børsnoteres. Ja. Skiller dere lag? Hvor vi ender og tempo i det får vi jo komme tilbake til, men vi har allerede operativt skilt ut Asia som en egen enhet internt i Telenor. Og dette startet ikke for oss på Capital Markets Day. Nei, det vil jeg ikke. Det startet tilbake i 2017-2018, når vi begynte å diskutere det neste steget i Asia. Og du husker at kanskje at vi prøvde å fusjonere hele Telenor-Asia-delen med Axiata for å lage det malaysiske selskapet, som hadde en noenlunde lik profil som oss i Asia. Og så gikk ikke det, men det var der det startet. Ja. Så sa vi nå på Capital Markets Day ganske tydelig at vi vil fortsette med å skape nummer én spillere i hvert marked. Det tror vi er viktig. Større spillere. Og så sa vi også da at vi ønsker å se på en videre verdiskapning av totaliteten og kanskje finne en kombinasjon med et annet selskap for hele virksomheten, eller eventuelt gå mot en børsnotering. Men vi har ikke satt noe tid på det. Nei. Men fortell litt om mekanikken. Altså, det er ikke, da du var finansdirektør som var inne på før du ble Asia-sjef. Da kjøpte dere opp DNA i Finland, eller solgte unna Østeuropa. Men mange vil likevel tenke at disse landene dere erobret i Asia utover 90- og 2000-tallet er jo fortsatt land med relativt lav kjøpekraft, med masse vekstpotensiale. Ja, å bygge seg nummer en posisjoner, det vil vel alle. Men at man plutselig begynner å snakke om at kanskje man sier farvel til hele denne virksomheten. Hva er det da? Er det et taktskift? Hva er det som har skjedd at dere plutselig har kommet til den vurderingen? Ja, Jo si noe om fremtidsutsikten, eller at nettopp. Det er noe i vurderingen her som har endret seg? Ja, vi tror det er ganske store skift, og at de kanskje skjedde allerede 2014-2015. Telenors internasjonale satsing har jo skapt enorme verdier. Og Telenor, som vidt jeg forstår det, så var Telenor en pioner i Asia med å bringe mobiltelefonen ut til massene, altså endre forretningsmodellen og distribusjonsmodellen på en vellykket måte, slik at alle kunne få mobil. Nå har bildet totalt sett endret seg, og dette risk-reward-bildet for Telenor og for aksjonærene i Telenor er blitt annerledes. Det er vanskeligere å... Vi har jo fremdeles stor vekst i Asia. Vi har dobling i dataforbruket i enkelte land per år. Så det er jo i høy grad sånn sett en vekstbransje. Men telekomindustrien i Asia, som andre plasser, sliter med å få det på inntektslinja og få det finansielle ut av den veksten. Og fremover skal det store investeringer til. Det er en helt annen konkurranse med mange aktører i disse markedene. De fleste har nå mobiltelefon, slik at det er dataveksten i seg selv som kommer til å gjøre det. Og vi må ha enheter da og være i settinger som gjør at vi kan drive så effektivt som mulig, og samtidig være en sterk aktør i digitaliseringen av disse markedene. Så det er jo ikke det at det ikke mangler muligheter for vekst fremover, men vi tror det krever en annen type selskap og en større selskap for å få det til. Hva spiller på en måte investorperspektivet inn i det her, og verdsettelsen dere får på børs? Noen investorer har lyst til å investere i telekom i Norden, andre har lyst til å investere i Asia i større grad enn før. Ja, altså eierens signaler til oss. Har du tatt den så stor, Erik? Nei, men vi har jo et aksjonærfellesskap. For 10 år siden så fikk jo Telenor en veldig sterk feedback fra markedet om at en solid nordisk virksomhet med en vekstmaskin på toppen var veldig attraktivt, og håndterte det veldig godt, men der fikk man jo også inntektseffekten og resultateffekten av den veksten. Nå er nok investoren mer tilbakeholden med det og ønsker å bestemme selv og ønsker en renere europeisk aksje. Så det er klart at det ligger også i vår tenkning, den vurderingen fra investor. Men hovedsaken her er ikke at vi har bestemt oss for å trekke oss ut av Asia. Det har vi på ingen måte bestemt, men vi har sagt det at det er viktig å bygge større
enheter. Det store investeringer I 5G og I digitalisering generelt, Internet of Things, som skal gjøres fremover. Det det mange aktører I markedet, og vi har også behov for I større grad å jobbe med både regionale, men også internasjonale partnere, og da tror vi at størrelse viktig, og det ser vi allerede I responsen på det vi nå har gjort I Malaysia. Hva mister dere hvis dere skulle, altså ja, juridisk internt så skjønner jeg at dere har delt opp, men likevel, dere jo et Telenor, dere har jo en enorm innkjøpsmakt, dere har store investeringer I 5G I Norden, også mange av disse prosessene og samarbeid opp mot Google og store utenlandske tech-selskaper jo også den samme. Og antar at mobilbrukerne I Bangkok egentlig kanskje ikke så forskjellige fra den norske lenger. Begge løper rundt med hver sin iPhone og bruker mye data. Mister dere Ja, la oss ta den skalafordelen der også tross alt har hatt. Jeg husker jo Sigve Brekke, konsernsjefen til Telenor, har jo snakket om felles innkjøp fra ditt kontor I Singapore som en viktig liksom, ja. Brikke. Så la oss ta de to faktorene du peker på. Først innkjøp. Vi tror for det første at synergiene og de positive effektene fra mergerne som vi jobber med I Thailand og I Malaysia større enn synergieffektene fra innkjøp, hvis du ser på de ulike delene av Telenor. Men så jo poenget at det forhindrer oss jo ikke å prøve å jobbe videre med å utvikle innkjøpssynergiene inn I de nye selskapene. Og I Malaysia så vårt innkjøpsselskap partneren til det selskapet, og det betyr jo sånn sett at det et dobbelt så stort selskap som inngår I den synergipoolen, men som også vil smitte tilbake på innkjøpsbetingelsene I Norden. Så det jo selvfølgelig måten vi prøver å håndtere det på. Den andre du sier, det jo kompetanse og innsikt. Og vårt sterke perspektiv jo at vi skal være en aktiv eier. Vi har en stor eierandel I dette. Vi har klare avtaler med våre partnere I Malaysia om hvordan vi skal utøve eierskapet. Vi har en felles ståsted på det. Og der kommer jo 5G-kompetanse og annen type kompetanse til å følge inn I selskapet, men I en litt annen eiermodell. Nå har jo mange fulgt med på egentlig det ganske tragiske utfallet av Myanmar. Ja. For noen år siden var det jo India, det var jo mer en sånn økonomisk, også noen juridiske floker der, men det var jo på en måte mer en sånn kommersiell prosess som ikke ble noe suksess. Men I Myanmar gikk det jo veldig bra. Dere og Oredo som kom inn ga jo på en måte mobiltelefoner til folket, før det da ble militærkupp, og dere omtrent var ikke langt unna å bli kastet ut av landet. Men det at Ja, det vokser, men det ikke så mye vekst som det var for 10-15 år siden, kombinert med politisk risiko. Nei, altså for det første så Myanmar og var Myanmar I det siste året noe av det tyngste jeg har jobbet med I min karriere, og mest komplekse. Og det går for meg og for et svært team som jobber med det. Så det var veldig trist for oss, og vi prøvde alt annet, men det var ikke noen alternativ. Men jeg tror det en nok så kraftfull, men allikevel et element som peker på et økt risikobilde og en økt volatilitet I Asia. Og det inngår I det som vi tenker rundt risk-reward. Det altså ikke bare flere aktører I markedet og at alle har fått mobiltelefon. Det også at regulator opptrer med en stadig tøffere hånd. Dette nasjoner som har økonomiske utfordringer. Du har valutadevalueringer, du har nyvalg stadig vekk, og så videre, og så videre. Vi ser jo det også I Pakistan, at det totale handlingsmiljøet vårt blir vanskeligere. Og hvis du da ikke får en høy vekst på topplinja, så du altså I den situasjonen som vi føler ved, at vi må vurdere dette. Ja. Skal vi gå litt land for land? Vi har tidligere snakket om Myanmar, så vi trenger ikke å... Altså det kapittelet på en måte lukket. Ja. Det ble jo som det ble. India, som inne på det, trakter dere også ut. Så da Malaysia-fusjonen nå I boks. Det ble jo annonsert for ikke så veldig lenge siden. Bare kort om den. Altså, et enormt selskap egentlig. Det føles som det har gått litt under radaren folk, men altså 20 millioner kunder, men det jo en milliardtransaksjon med mange nuller. Ja da, det et enormt selskap. Det blir det største tech-selskapet på børsen I Malaysia. Det blir det største tech-selskapet og en av de aller største selskapene I Malaysia. Det ville være et topp 10-selskap I Norge.
Det er synergier på 20 milliarder norske kroner her på bordet, og en børsverdi på ja, godt over 100 milliarder. Så det er en stor fusjon. Men dette vil jo også være et selskap som vil være stor i regionen, som blir en aktør som alle må forholde seg til, leverandører og globale IT-partnere og digitaliseringspartnere og så videre. Og så har vi brukt et år pluss på å forberede denne dag 1 og det første året, og nå jobber vi fra styre og management med å sette sammen selskapet og ta ut synergien. Mm. Jeg så litt på tallene på den transaksjonen, fordi at fra Asia så kan jo dere levere veldig mye av disse synergiene og på en måte verdirealiseringene inn til Telenor, i hvert fall hvis Tone Bakke skal levere på utbyttelovnadene hun har kommet til. Så jeg at dere får jo da et beløp av tilsvarende 400 millioner dollar ut av dette her, men jeg ser jo at altså, Axiata sin utbetaling ser ut til å ha økt med fra en 470 til 560 millioner dollar omtrent. Ja, det du tenker på den mekanismen for å få til closingen og like eierandelen. Ja, det er rett og slett bare hvordan balansen i de to selskapene har utviklet seg fra det punktet vi... Fra det annonserte. Ja, så transaksjonen verdimessig er akkurat den samme slik den var. Ja, og det er ikke sånn at dette ble dyrere sånn sett for deres del? Overhodet ikke. Det er samme transaksjon. Vi var veldig fornøyde med bytteforholdet, og det er vi fremdeles. I Thailand da, så er det også godt i gang, venter på de siste klareringene for å slå sammen det tak. Ja, det er jo en enda større fusjon, og det er den største børs-til-børs fusjonen på tvers av industrier i Thailand ever, og det er den største telco-transaksjonen i Sørøst-Asia ever. Så det er spennende å jobbe med begge samtidig. Det er jo en full agenda, men på andre side så lærer man ting, og man skjønner mer av dynamikken og sånn, så det har vært spennende. Vi tror at vi skal klare å close den første halvår, håpe på første kvartal neste år. Og begge disse landene har jo vært, altså ARPU-en, som det så fint kalles i bransjen, altså inntjeningen per kunde i snitt, har jo vært under press. Ja. Nå som dere da sitter med nummer 1 sammen med partneren i begge landene, hvor fort forventer dere at dere kan klare å snu den trenden da? Ja, altså, det viktigste med dette, det er jo å skape enheter som kan være ledende i digitaliseringen i disse samfunnene. Og så er det å klare det med et investerings- og kostnivå som kan forsvares. Ikke sant? Alle disse nye tingene vi skal investere i, og vi må gjøre det billigere enn før, for å si det sånn. Det er det primære. Og så finnes det jo masse mekanismer i disse landene for å regulere prisnivåene og sånn fra regulators side. Så vi har ikke satt noen ambisjon på en høyere prising av våre produkter. Det får vi liksom ta litt etter hvert, og for oss er det nok mer viktig å være god til å upselle nye services, sånn at vi kan dermed forvente en høyere inntjening per kunde. Men vi har ikke lagt noe vekt på at konsolideringen i seg selv skal bidra til økte priser i markedet. Og det er jo viktig selvfølgelig for regulatoren som skal godkjenne dette, at ikke vi har lagt det til grunn. Ja, jeg antar de ikke ønsker at dere skal snu dere rundt og flå kundene på dag 2. Det gjør de ikke. Nei. Det er jo da to land som gjenstår i porteføljen, Bangladesh og Pakistan. La oss begynne med Bangladesh, hvor dere har sittet med Grameen Fond. Det er jo en lang historie i seg selv, i hvert fall for de som har lest boken til Jon Fredrik Baksås. Men hva kan skje der da? Blir dere, for der er dere jo størst. Ja. Ja, så blir dere da bare sittende, eller er det noen, kan vi se noe skje der? Nei, altså, det er ikke en dag. Vi bare blir sittende. Nei, jeg skal love deg, jeg sitter ikke en dag. Men vi har 80 millioner kunder i Bangladesh. Et svært selskap. Og det morsomme med Bangladesh er jo at det er et selskap av en internasjonal kvalitet. Mm. Så det er et flott selskap i et krevende marked og land å drive business. Og vi har en god inntjening på det selskapet. Høy avkastning på det selskapet. Så der er det mer å utvikle det selskapet i takt med det bangladeshiske markedet kan tåle, digitalisering og nye tjenester og sånne ting. Det er hovedagendaen, og så driver det så effektivt som mulig. Og jeg tror jo alltid at det er mulig å drive mer effektivt enn før. Men vi snakker ikke om strukturelle ting. Nei, ikke sant. Nei, for jeg så dere hadde lansert 5G der i år, men ja da, vi begynner. I og med trær nummer 1 så blir det ikke noe M&A med det første, kanskje? Nei, vi har en sånn markedsandel at det er ikke formålstjenlig.
Så har vi Pakistan, da, som mange har sett, hadde jo en helt forferdelig flom tidligere i år, men de har jo også slitt veldig i den globale energikrisen. Ettersom Europa har snappet opp mange frakter med flyttende naturgass, så har jo de har måttet betale helt ville priser for å få tak i LNG til sin egen befolkning i år. Dere gjorde en nedskrivning i sommer på 2,5 milliarder, hvor det var egentlig ganske mange faktorer, men det virket som også det var den generelle på en måte, økonomiske utviklingen i Pakistan som gjorde at dere skrev ned verdiene? Ja, altså du nevner jo to eksempler, og det er jo viktige hendelser i øyeblikksbildet, men vår betraktning er jo mer basert på en langsiktig utvikling som vi har sett. Vi har et veldig bra selskap i Pakistan, et effektivt selskap, men i flere år har det vært vanskelig å drive der. Det er en kontinuerlig svekkelse av valuta, som jo er et problem, fordi at vi investerer både i lisenser og i utstyr i dollar, og så har vi en inntjening i lokal valuta, så du havner helt i en skvis. Så er det selvfølgelig skattejakten på inntektene for myndighetene som stadigvæk trappes opp, og sånn, så vi synes at det er vanskelig å operere og få en god avkastning i Pakistan, og derfor så skrev vi ned verdiene, for det måtte vi, og så ser vi etter løsninger for en bedre måte å drive det på fremover. Det kan være noe vi gjør selv med å drive enda mer effektivt, men vi har heller ikke utelukket at vi kan se etter partner. Ja, for myndighetene krever dere jo nå for nesten 5 milliarder for mobillisenser i 900-1800-båndet. Dere mener dere skal betale 3,2, så der er det jo en liten milliardklanger. Er det en del sånne regulatorer? Altså, må dette og andre ting på en måte løses og avklares sånn at det er en mer forutsigbar drift før dere får noen andre til å inngå et partnerskap eller en transaksjon her? Nei, altså det tror vi ikke. Vi tror ikke det vil jo være en diskusjon om ulike måter å se risikoen ved det på. Så det er ikke noen milepæler vi må gjennom før vi kan fortsette vårt arbeid. Vi jobber med dette kontinuerlig, men det er klart transaksjon i Asia, inklusive de to vi nå gjør i Sørøst-Asia, er ekstremt krevende å få til. Det krever stort nærvær, det krever stor forståelse av selvfølgelig motpart, men også av de regulatoriske forholdene. Og det er kanskje ikke dette markedet og disse aktørene som er mest vant til å tenke strukturelt. Jeg tror nok Telenor, vi ligger litt i forkant i Asia i å tenke strukturelt og tenke på hvordan vi skal gjennomføre denne type prosjekt og sånt. Så disse tingene tar tid, og det er viktige ting for nasjonene, det er viktige ting for regulatorer å forholde seg til, og derfor så tar disse tingene tid. Men gitt den usikkerheten som er der og den nedstigningen dere har gjort i Pakistan, er det vel så sannsynlig, eller vurderer dere vel så mye en exit fra Pakistan som en fusjon som dere har gjort i Malaysia og Thailand? Ja, er på en måte alt på bordet, eller? Ja, altså alt. Mye er på bordet, mye er på bordet, men utgangspunktet vårt er jo at vi har et veldig flott selskap, et effektivt selskap som er det beste blant de fire på mange parametre. Og så har Telenor de siste årene vært mye mer stringent i å investere i blant annet nytt spektrum, fordi at vi mener at de vilkårene som er satt, så får ikke vi avkastning på det. Og konsekvensen av det er jo at vi må være ganske åpne i løsningen til slutt. De konklusjonene har vi allerede gjort, og så må vi se hva vi får til. Men det er jo ikke sånn at vi låser døra og går. Vi har masse kunder, og vi skal klare å drive dette med positiv cashflow, men vi har nok ikke... I risikobildet du beskriver, så tenkte jeg hvis noen kommer med en sjekk, en eller annen industriell aktør eller finansiell aktør i Asia, så sier at her har du lyst til å selge hele butikken. Nå under reviewen, så vil jeg ikke utelukke noen ting, men vi vil gjøre det som er mest verdiskapende for Telenor, og samtidig ta vare på det flotte selskapet vi har. På en eller annen måte. Til slutt, mens jeg har det her, jeg på å si, så må jeg nesten høre om dine perspektiver litt på regionen, i og med at du tross alt er basert i Asia, reiser mye rundt, er i kontakt med veldig mange både politiske og næringslivsledere i regionen. I høst har vi snakket og fulgt mye med på utviklingen i Kina med koronarestriksjoner. Gjennom pandemien så har jo turisme, bortfall av roaming, vært noe som det har rammet dere og de lokale økonomiene, særlig da i Thailand, veldig hardt. Så har vi sett at mange av landene har hatt mye nedstenginger og egentlig mange problemer som igjen har rammet deres retail-salg på gaten av kontantkort og mye annet de siste par årene. Det har vært egentlig ganske lenge. Det virker som det egentlig har pågått
gått ut I år. Gi oss en litt sånn situasjonsrapport fra bakken. Hvordan ser det ut I de ulike landene nå? Det noen som andre enn Kina som ikke har åpnet helt opp igjen? Nei, ikke. Kina spesielt. Ja. Kina veldig spesielt. Og jeg vil si at siden I vår, tidlig vår, så har landene åpnet opp. Og så folk fremdeles forsiktige. Det høy disiplin, selv om ikke det påbudt, så det høy disiplin på å bruke, holde avstand og bruke masker og sånne ting. Så folk veldig forsiktige. Men det har åpnet opp, og det stigende aktivitet. Jeg ser det I Bangkok hver uke jeg der, så ser jeg at det sliver fortere. Men det klart, Kina med sin forretningsvirksomhet og ikke minst turisme til disse landene, har fremdeles en stor impact på tempoet I den utviklingen. Og så ble jo covid-fasen på en måte... Det som kom inn I stedet for covid var jo det som har skjedd internasjonalt med økt inflasjon og med altså, prisene opp, energikrisen og egentlig logistikkrisen som vi har sett. Og det har hatt en ny effekt og en dratt ut liksom, recovery-tempoet i disse markedene. Det ser vi veldig tydelig. Altså det litt laber økonomisk aktivitet? Ja, altså, det er mindre økonomisk aktivitet og ting dyrere. Og det klart at når du har 30% økning I energiprisene I Pakistan, og du har 20% I en del av de andre landene, så har det en stor konsekvens. Så vi ser det. Men mye av tempo jo tilbake, og våre operasjoner går nå som normalt. Hvordan ser dere, hvis dere ser det som på asiatiske forbrukere, begynner de å stramme inn, som vi ser en del nordmenn gjøre med økende kostnader? Altså, vi ser jo det varehandelen her hjemme, men hva ser dere på en måte på forbrukeren I Asia? Ja, vi ser ikke veldig tydelige skift, for at vi ser jo ut av covid at forbruksmønstret endrer seg litt, men at det også er forbruk der vi trenger forbruk å være. Ja. Så det ser vi. Men samtidig så er det økende underskudd på nasjonalbudsjett og flere land som strides. I Malaysia det jo store diskusjoner på hvordan de skal finansiere videre og hva de skal støtte og hva de ikke skal støtte. Og dette går jo til slutt ut over masseforbrukeren I markedet. Så vi jo forberedt på at vi ikke skal inn I en ny kraftig forbruksøkning fremover, men at vi må se Kina komme tilbake I markedet. Det vil ha en positiv effekt. Og resten... Ja, for det litt usikkert når det vil skje, men hvordan tror du det vil utspille seg? Nei, jeg har ikke noe sterk syn på det. Jeg har vel hele tiden prøvd å sagt til mitt team og til våre selskaper at vi må være forberedt på at disse tingene tar lang tid å komme tilbake med. Og nå tror vi jo at vi nærmere det, men om det betyr at kineserne begynner å reise igjen, og at du får liksom turismeeffekten og disse tingene på plass fort, eller det tar lengre tid, det vet jeg ikke. Jeg er jo bygd sånn at jeg vil planlegge for at det tar noe lengre tid. Mm. Og så får vi gjøre det vi kan ellers. Vi har jo gjennom hele denne fasen, inklusiv covid, klart å levere høy cashflow. Og vi har Telenor I Asia en av de beste aktørene på cashflow og på drift. Og det har vi benyttet også denne krisen til å bli ytterligere flinke på. Og jeg tror vi må gjøre det, og så må vi investere I et bredere produkttilbud til kundene våre, og det det vi kan gjøre. Ja. Er vanene endret for godt? Er det mindre kontantkort og mer abonnement der borte også? Ja, det er det. Og det er en mye høyere grad av digitalt salg, ikke sant? Så kundene blir mer avansert. Så over tid så får jo det nå konsekvenser for det som har vært vår sterke side. Det jo det fysiske distribusjonskanalene. Men fremdeles har vi mange hundre tusen salgsoutlets I Asia, men vi mer og mer over på det digitale. Det alltid fascinerende hvis man kjører I Thailand og plutselig ser en blå Telenor-profil. Ja. Jørgen Rostrup, Asia-sjef I Telenor, tusen takk skal du ha for at du kom innom, og god jul og godt nytt år. God jul til deg også.